Oke. Lu pernah nggak ngomong berat? Kek. Ya, buat kuli. Ja, men kanskje jeg har noe så plutselig med det, ja. Men jeg skjønner at det er vanskelig sånn at kjærlig hyser, men det er ikke det. Nå må du snart bære. Hvor er det med det? Inni deg? Ja. Klar, ferdig, gå her. Er du oppi et rundt? Det ble mye brus her. Hei! Prøv å få med deg an, da. Ja. Vinn ikke.